It's okay, it's just... Jeg har begynt med det at jeg henger meg opp i alle sangtekster. Jeg snakket om det i går, hvor viktig sangteksten er og hva du synger. Og så har jeg begynt med det der med at jeg driver og vrir på tekstene, så jeg tør nesten ikke å synge høyt, fordi at jeg vrir «Jeg overveldes når jeg ser hvor stor du er», og så blir det plutselig veldig personlig. Du blir veldig overveldet når du ser. Ikke sant? Det er sånn i kollektiv, vi overveldes. Altså, ja, jeg overveldes. Og da tenker jeg, å kjære Gud, tenker du. Kjære Jesus. Det er bare stort å kunne samles sammen, samles på formiddagen, samles og tenke liksom, ja, må vi ha så mange møter? Ja, vi må det. Jeg må faktisk ha så mange møter på helg, for det tar litt tid for meg, i hvert fall før mynten detter ned. Altså, veldig mange ganger så er det det at det jeg preker, det slår tilbake på meg cirka en uke etterpå, eller to. Så det er litt sånn skummelt å stå her og preke, for da får jeg de retur senere. Jeg snakket med Ida og sånn, så forrige helg så hadde vi jo da full runde i Mosjøen, og det var jo helt, det var veldig, veldig spesielt å være på et sted hvor folk på en måte ikke har hørt. Men så forstår du hva jeg mener, de har ikke hørt. Altså dette var mennesker som på en måte, ene hus sa det at, ja, Jesus, ja. Gud, ja. Men Helligånd. Nei, han har liksom vært en sånn, litt sånn. Og det er så mange hvor liksom den Hellige Ånd er bare en sånn, ja, en sånn due eller et eller annet sånn greie, et symbol man har et eller annet sted. Og så begynner du å forkynne utifra Guds ord på personen. Og personen, Helligånd. Altså når du begynner å fortelle utifra skriften, og du begynner å også, så sitter folk her med, og jeg husker glimtevis, og det betyr ikke at jeg var på halv en snurr og alt det der greiene der som noen av dere har sett at jeg har vært, men det var bare så kraftig hvordan den Hellige Ånd tok tak når det var folk som var villige til å gripe. Så de nærmest dro åpenbaring ut av meg. Det var sånn, jeg tenkte, hva er det jeg står her og sier? For de var så sultne, for vi har ikke engang hørt. Fortell oss, hva er det? Mener du at Bibelen sier det her? Og på det ene tidspunktet så starter jeg opp, ikke sant? Hvor jeg sier, det var ved søndagen det, så sier jeg at jeg vet ikke om jeg tør å preke om det her, for jeg vet ikke om dere vil tro at jeg er vranglærer. Og da satt de, hva? Men jeg tenker, fordi at veldig mange ganger så mellom møter, hvis man sitter sammen med troende mennesker, så sitter man ikke og snakker om været, man sitter og snakker om Jesus. Det er det man er opptatt av, det er det man, liksom, man forteller, vitnesbyrd, man deler når man sitter rundt frokostbordet, så sitter man og snakker om Jesus. Og i hvert fall for meg er det det mest naturlige, ja. Det her har vært et frokostmøte tydeligvis, skjønner jeg. Men i hvert fall det er noe med at man sitter og forteller og snakker om Jesus. Det er liksom det, er det vi er opptatt av, det er liksom det som ligger høyest i bunken. Altså det hjertet er fullt av. Ja. Men i hvert fall så var det sånn at jeg syntes det var for gærlig at vi hadde sittet og pratet om alt mulig rart mellom møtene, og de andre ikke hadde fått del i det. Og vi snakket om dette her med, nå skal ikke jeg ta det nå, men jeg bare, liksom, dette her med at vi snakket om dette her med at hvordan det går an faktisk å se Helligånd. Og da var det sånn der, er det bibelsk? Og så begynner man å bare bla opp. Der står det, der står det, der står det. Og det var sånn, vi visste det ikke. Dette må vi vite mer om. Og når du er på et sånt sted hvor folk er sånn, er at du bare, vis meg mer i Bibelen, vis meg mer. Dette her har jeg ikke hørt. Finns det? Er det sånn? Det er jo nesten som å være i Uganda. Det er nesten som å være der, hvor de bare sluker det, og så går de og sjekker det, og så bare, ja, og så løper de med det. Og det er liksom noe med dette her, og når du ser hvor stor han er, når du ser at liksom, men det som var saken, var grunnen til at jeg begynte å nevne Mosjøen, var jo det her med at, i og med at folk var så sultne at de dro det ut av meg, så var jeg på en måte, følte meg nesten litt sånn bevisstløs i gjerningsøyeblikket. Hvis du skjønner den tanken. Jeg kan huske, for jeg fikk trådløs mikrofon, og det er så deilig i forhold til det å stå liksom, bindig fast i denne plattformen. Da. Det er jo som å stå i bur for meg det. For at jeg må opp og ned, jeg må ha litt armer og bein, jeg må et eller annet sånn. Og det er sånn, og det er sikkert, jeg vet ikke, bare sånn, det,
kanske jag är tam, det vet inte. Men jag må liksom visa med kroppen min det som jag känner kroppen min bara driver sig. Så I vart fall jag kan huska att jag liksom fäktade med armarna. Jag kan huska att det gick bort över så jag kan huska det. Men jag husker nästan inte vad jag har prikt. Och det är liksom så otroligt snårt när du liksom på något sätt har stått I en sån setting och så känner du bara efterpå, liksom uka efterpå så känner du å käre Gud, vad är det jag har stått och prikt? Och det värsta är att jag tror på det jag har prikt då. Och när du tror på det du hörer. Det har ju med att alltså kan si, det kommer ut av munnen och det kommer in I mina öron och när du då tror på det och tar tag I det så griper det deg så voldsomt I hjärtat. Hvis du får lov att det förändrar något på insidan. Så ergo så har jag varit helt tomlomskette på för jag tänkte kära Gud jag måste preka sånt det går inte an jag blir ju helt förstörd själv. Om inte någon av er blir affiserad av det här så blir I vart fall jag. Så och det har igen liksom bara gripit mig till detta här med att det utfordrar mig också då. Denna förkännelsen. Det utfordrar mig att gå djupare, gå närmare, gå ända djupare in och söka han och se vad stor han egentligen är. Och det är ju det vi också gör denna helg här och så tänker jag att jag orkar inte att leka kristen. Jag orkar inte att bara underhållas. Jag orkar inte att du bara är på ett härligt möte och så rullar du runt och så är allt så starkt och så kommer du hem och så kommer vardagen igen och igen och igen och igen. Det är detta är inte en hobby. Detta är inte en jobb, en sån här Diana när vi passar på så checka in varje söndag är vi där och så. Ja, och idag fick jag bruka en nådegåva. Idag fick jag inte lov att bruka en nådegåva. Idag var jag lydig, idag var jag inte okej. Då kryssar vi av I schema och så är det detta vi gör så jag gör det bättre nästa söndag. Det är inte det vi driver med. Detta är ett liv. Detta är på inpust och utpust. Detta här är hela vägen och det är inte bara för predikanter, det är för alla som går med han. Så är det en måte du lever och tänker på och du lar dig utfordra när Guds ord slår dig. Och jag har ju liksom alltså jag kan ju det står det om att du kan inte föra folk längre än du själv har gått. Och vi prekar inte teorier. Och det är nog med det att hvis jag önskar att gå in hos Gud så är det för jag önskar att ta med mig flera in där. För jag vet att det finns ett sted. Det finns ett sted. Där kaoset läggs ned, där du hörer Guds stämme, där du får lov att vara hos han och du får lov att inte kava och sträva och stressa I bön, men du får lov att bara vila och ta emot. Det finns en sån kilde. Det finns då något som jag nämnde det så vitt jag var på Sortland eller nämnde det så vitt jag nämnde väl, men det är inte det jag ska snacka om, men jag var på Sortland här och då nämnde jag det här med lönnkammer. Lönnkammer, lönnkammerbön, lönnkammare. Och då tänker du, ja, är det stället jag ska få lön? Nej. Det är det stället där du är skjult till Kristus I Gud, där du går alene med han, om du går in. Alltså det är ju alla har ju sett den här eller inte alla kanske, men de flesta är ju nog så väldigt häkta på den här War Room. Den här filmen hvor dama lager da sitt eget, hun tar kottet sitt og hiver ut av alt av fine sko og garderobeting og alt greier, og så rydder seg et bønnerom der inne, så har jeg et lønnekammer, og alle så opptatt at de nå skal nesten bygge på huset, for de skal ha et lønnekammer, og det jo herlig det. Men det finnes et sted, I hjertet, I sinnet, Hvor du kan være I lønnkammerbønn når du ute og kjører bil. Når du kan være I lønnkammerbønn I det du står og luker I hagen. Når du hvis du ute og går en tur, eller kanskje du på jobben og du bare sniker deg liksom inn på badet og inn på doen der, og bare har noen få minutter med Jesus, så bare... Lønnkammer. Den hvor du bare sniker deg til sånne øyeblikk. Hvor du innenfor ham. Och det är lite sån jag satt och läste det tidigare och så satt jag tänkte nämen I världens namn tänkte jag vad är det kan detta stämma? För att när man läser ting så tänker man det har jag inte hört för så stämmer det. Og så tänker jag Gud han skapte en hage mitt I kaos. Alltså Edens hage.
Hvis man går helt til første, vi kan gå dit. Har du med deg Bibel, så skal vi gå dit, så kan det, så blir det ikke bare at jeg sier noe, men vi kan lese det sammen. Helt. Jeg veldig glad i å gå til grunntegninga, jeg da. Ordet frelse, sosoteria, betyr å gå tilbake til den opprinnelige tilstand. Og den opprinnelige tilstand, det var da Gud skapte mennesker, så hadde han en drøm og en tanke og en plan med dem. Og det var ikke at de skulle jobbe seg utslitte og utbrente. Hovedplanen, den jo i første Mosebok. Der fikk du til og med misjonsbefalingen. Beskjed om å utbre seg over hele verden. Det fikk de der. Jeg skal gå opp på den her så jeg ser. Selv om jeg har litt... Føler meg ikke så fanget da, det heldigvis ikke innestengt. Det noen av disse her, sånne amerikanske sånne greier, de har sånn gjære rundt, sånn at man helt innestengt inne i prekestolen. Jeg kan ikke skjønne hva de har tenkt på. Nå skal vi se. Første Mosebok. Skal vi se. Vi starter først, vi skal bare først lese litt i vers, fra vers 1. Bare sånn for å få liksom hoveddelen. Så står det, i begynnelsen skapte Gud himmelen og jorden. Ordet skapte er det samme som det der som brukes når du er en ny skapning i Kristus Jesus. Det betyr at det er noe som aldri har eksistert før. Så Gud skapte. Det var i begynnelsen. Så det var Gud som altså skapte himmelen, og Gud som skapte jorda. Så står det, jorden var øde og tom, står det i min. Og det var mørke over det store dyp, og Guds ånd svevet over vannene. Og Gud sa, bli lys, og det ble lys. Og Gud så at lyset var godt, og Gud skilte lyset fra mørket, og så videre, og så videre, og så videre. Du vet, skapelsesberetningen. Det står det at, egentlig når du går videre inn i grunnteksten, så står det at det var kaos. Det var kaos over hele kloden. Det var ikke noe orden, det var ingenting, men Guds ånd svevde over kaos. Og midt i dette kaoset så rydder Gud opp, men det er likevel et kaos. Men midt ute i det her så skaper han menneske. Og så står det kapittel 2. Skal vi bare lese fra vers 4, for jeg skal prøve å få sammenhengen her. Må Jesus hjelpe meg med det her, for det er ikke, dette her er rimelig... Jeg har ikke vært helt i denne forbindelsen før, i forhold til hvordan jeg tenker med lønnkammer. Dette er historien om himmelen og jorden da det ble skapt. På den dagen da Gud Herren gjorde jord og himmel, fantes det enda ingen av markens vekster på jorden, og ingen av markens planter var enda grodd fram, for Gud Herren hadde ikke latt det regne på jorden, og det fantes ikke et menneske til å dyrke landjorda. Men en tåke steg opp av jorden slik at hele landjordens overflate ble vannet. Og Gud Herren formet mennesket av landjordens støv og blåste livets ånde i hans nese, og mennesket ble til en levende sjel. Så plantet Gud Herren en hage i Eden, i østen. Der satte han mennesket som han hadde formet. Og Gud Herren lot alle slags trær vokse opp av landjorda, prektige å se på og gode å ete av, også livets tre midt i hagen, og treet til kunnskap om godt og ondt. Og en elv rant ut fra Eden for å vanne hagen, og derfra delte den seg og ble til fire hovedstrømmer. Og så står det navnet på disse strømmene. Midt i alt det øde, alt det kaotiske, alt det her, så skapte Gud en hage. Et sted. Han skapte et sted der alt var perfekt. Han skapte et sted, og så plasserte han mennesket der. Ikke ute i alt kaoset der ute, men han satte det midt inne i denne hagen. Og inne i denne hagen, der var det sånn at du, hvis, jeg vet ikke om jeg skal fortsette å lese, jeg tror du skal studere det selv, jeg tror jeg bare skal ta det litt sånn på hukommelsen. På det at der inne gav Gud dem råderett over alle ting. Han ga dem en autoritet utifra hagen. Hvis du klarer å holde en parallelltanke nå til lønnkammeret. Det var et sted
Der hvor menneskene hadde en autoritet til å tale, til å gjøre de tingene Gud hadde sagt. Altså de fikk beskjed om å gi dyra navn og alt mulig sånn forskjellig. Og alt av skapelse, alt ble skapt i denne delen, hvor det var en innelokket hage. Noe som Gud, og de kunne spise all frukt i hagen. Alt var tilgjengelig i denne hagen. Og det som var det at de hadde, og der sto jeg og leste akkurat at det fantes en elv der som rant, ikke sant? Det var så mye som var tilgjengelig der inne. Og så står det der at der vandret Adam med Gud. Han vandret, det står Adam, han vandret med Herren i hagen. De samtalte. De hadde en dialog, de hadde et fellesskap, en nærhet. Det var en kommunikasjon der i dette rommet midt i verden, hvor alt var kaos på utsida, men der inne var Guds nærvær. Der inne var det frihet, der inne var det muligheter, der inne var det en autoritet, der inne var det samtale, der inne var det mulig å få instruksjoner ifra Faderen, der inne. Og jeg tror det at lønnkammeret, som det da undervises om senere, er på en måte vårt Edens hage. Vi kan få lov til, når vi blir frelst, så kan vi få lov til å ha tilgang til denne hagen. Det er ikke et fysisk sted, selv om vi liker å lage våre egne bønnekamre og diverse sånn, og det trenger vi noen ganger. Bilen er mitt lønnkammer. Jeg setter meg i bilen, det eneste sted jeg stort sett har fri, og jeg setter på lovsang, og jeg snakker med Jesus når jeg er på vei fra A til B, for det at man er, når man er hjemme, ikke sant, så er det, altså da er jeg tenåringsmamma, jeg har mitt, og bilen er mitt lønnkammer. Så det er ikke det at det er et geografisk, at det må se sånn og slik ut, men Gud han inviterer oss inn i en dimensjon der du kan få lov til å spise frukt. Der du kan få lov til å også skjelne rett og galt. Der kan du få lov til å utøve autoritet. Der kan du få lov å få tale ut sånn at ting mangfoldiggjøres. Altså, dette er et bønnens sted hvor du kan få lov å samtale med Faderen daglig. Og det står noe om det at når du ber, så kom deg ut av kaos og inn i lønnkammeret. Gå ut av kaos og gå ut av situasjonen. Når alle slåss og krangler, og det er krig og det er ufred, og kanskje det er en eller annen som prøver å anklage deg for et eller annet. Gå ut av kaoset og gå inn i den dimensjonen. Det er en invitasjon inn til et så rikt liv med Gud. Jesus, han brukte så mye tid avsides. Han gikk avsides med Faderen. Han gikk på et stille sted for å samtale med Gud. Han hadde sitt lønnkammer, han hadde sin adresse, hvor han trakk seg unna alt kaos, alle som dro i ham. Så han sa, å, du må komme hit, du må komme dit, å, nå må du helbrede den, og nå må du det. Og så hadde du fariserene som hele tiden skulle delge tenn med alt mulig rart. Det var konstant kaos der ute. Og Jesus han trakk seg tilbake inn i sitt lønnkammer. Og det er et sånt, det er et sånt fristed. Og ja, vi vet at slangen kom inn i Edens hage. Jeg vet ikke hvor mange ganger du har sittet og prøvd å be. Satt kanskje til med stoppeklokka på, nå skal jeg sitte og be. Mm. Og så sitter du der og tenker, ja, nå skal jeg samtale med Gud. Og så plutselig så er det sånn der, ja, men jeg har jo ikke husket på, altså, slo jeg kaffetrakteren? Var det, nei, nå skal jeg konsentrere meg, nå skal jeg være her, nå skal jeg være fokus, de var så sånn, så ja, jeg husker jo det at det, egentlig så burde jeg rydde opp i den situasjonen. Det er alltid noe med at han forsøker å komme inn i den der lønnkammeret ditt, og prøve å distrahere deg bort fra det som er Guds plan og Guds vilje. Med Eva så kom han og sa, har Gud virkelig sagt at vi ikke kan ete noe tre i hagen? Det var jo ikke det han hadde sagt. Men den onde kom og vrei på det, og sa det at du, liksom, han kom der med skriften, er klart det at han ville jo komme inn i lønnkammeret, han ville komme inn på det hellige stedet med skriften, ikke sant? For da tenker vi, å, det er trygt.
Och så börjar han säga, si, har Gud verkligen sagt att det ska vara sån? Och så vi har det är inte ett fristed ifrån den onde. Men du kan jaga han ut för han har inte något rätt där, för detta är ett sted som är skapat Gud placerade människa i hagen. När du blir frälst och född på ny, så får du förlov och du får hela nyckelknippet till att komma in i Edens hage. På grund av synden så blev människan kastad ut av det här lönnekammaret, ut av denna Edens hage. De hade inte tillgång på den auktoriteten. De hade inte tillgång på denna samtalen. De hade inte det. Och i många hundra år så var de utestängt ifrån den möjligheten. Så kommer Jesus och så tar han nycklarna till döden och dödsrike och så går han och så låser han upp och säger nå. Välkommen in. Välkommen in. Välkommen in i detta stede. Där var det inte är något kaos, där var det är stille, där du kan få lov att vandra med Herren i hagen och samtala med han. Sätt dig ner, ta dig tid, var samman med han, lytt, var, exister, få instruktioner. Bara sätt dig ned här. Sätt dig vid stille vann, sätt dig där och så psalm 23 är en profetisk psalm, inte sant, om hur Herren är vår hyrde och han leder oss till vann, han leder oss in i denna hagen. Lönnkammeret är liksom inte bara ett sted som du liksom ska liksom, kom dig in i lönnkammeret nu, sätt dig där. Det är inte det. Det är ett fristed. Det är ett fristed. Där du kan få lov att ha den här friheten. Där du kan få lov att utöva den här autoriteten där inne. För du är samma med fadern. Och fadern säger att, vet du vad, nu ska du sätta namn på dyra. Nu ska du göra ditt, nu ska du göra datt. Och så gör du det. Så har du löst saken i lönnkammeret för du går ut i kaoset. Det är där du ska lösa alla problemen. Det är där i samtalen med Herren du ska gå till sies och så ska det lösas där. Det står ner att det här med att vi kan få lov till att kasta alla våra bekymringar på han. Var ska det ske? Jo, i lönnkammeret. Ikke ute när du är på väg till kassakön. Åh Jesus, du ska bara gå till lönnkammaret och säga, där kan du vara så ärlig du vill. Du tränger inte att ljuga och säga att åh jag är helbredd. Tränger inte bekänna och härja något som är. Du kan bara komma och säga att äv, det gör ont. Varför har du inte löst mig ända? Herre, vis mig, förklara mig. Jag måste höra från himlen. Varför, vad är det jag inte ser, vad är det jag inte förstår? Det ska vara i lönnkammaret. I lönnkammerbönnen kan du få lov att utösa hjärtat ditt. Allt kan du få sätta ord på. Han blir inte förnärmad i det helt tatt. Du trenger inte ett fint bönnespråk så alla de andra blir imponerade av hur flink du är att be. Du trenger inte att formulera dig. Du kan bara vara bonärlig. Helt ärlig. Helt ren. Det står här, Adam och Eva. De hade inte klär på en gång. De hade ju inte skam i livet. De visste inte vad skam var. När du är inne i lönnkammaret så känner du, du kan bara se upp till han och stråla av glädje. Du har inte skam, ingenting. Du bara känner en sån frihet. Det är en sån invitation att bara vara i hans närvaro utan att liksom si, utan att skamma sig, utan att känna att man måste täcka sig till och gömma sig eller något som helst. Man har en sån att man kan känna, jag kommer med allt jag har, med allt skrotet mitt, med allt. Du ser här är jag får det inte till Jesus. Hjälp mig. Du kan få lov att sätta ord på det. Du trenger inte att ha några stora bekännelser där. Som imponerar alla. Ve hans sår har jag fått legedom. Ve hans sår har jag fått legedom. Det är som en mantra, vet du. Alla har sagt det må du göra. Ja, det skjønner du. Att när du har varit inne hos han så kan du säga att jag är inte helbredd ända. Jag skjønner inte vad som sker, men jag tror på dig. Jag stoler på dig. Vis mig, lär mig. Och så går du ut då, när han har gitt dig detta ord. Så, och han säger, ja, ve mine sår har du fått legedom. Okej. Okay. Och så går du ut. Och så bekänner du. Ved hans sår har jeg fått legedom. Og så ser du det ikke. Ok, jeg ser det ikke. Inn i lønnkammeret igjen. Herre, jeg ser det ikke. Hvorfor ikke? Snakk med meg. Forklar meg. Lær meg å lytte. Lær meg til å høre. Vis meg hva ditt ord sier. Vis meg hvordan jeg kan benytte min autoritet til å ta tak i sykdom, ta tak i ting. Hvordan jeg kan flytte fjell. Vis meg det. Men det er i lønnkammeret. Det är i Edens hage, det är i detta paradiset som Jesus har gett dig tillgång till. Där hvor du kan bara vandra fritt utan att gömma dig, utan att måste tänka på vad slags fasader eller något som helst. Det är ett sted.
är ett sted I hjärtat ditt, det är ett sted där som är där ett kammer I hjärtat ditt, där du bara kan få lov att vara samman med han. Och folk säger, ja, men ska jag inte göra någonting? Nej, du ska inte. Du ska bara gå in där. Och det kräver faktiskt för vi som är så vi är ju tränade till det att vi måste göra ting. Ja men jag måste ju be och jag måste fasta och det. Jag måste ju allt det här att vi har ju lärt oss alla de kristna grejerna. Ja då, där ute. Men inte I lönnkammaret. Där ska du bara få lov att sätta dig ner samman med Jesus. I lönnkammaret ska du inte kave och stressa. Ja, jag älskar filmen War Room. Men egentligen så är den inte helt bibelsk. För I lönnkammaret så ska du vandra med Herren I hagen. Så den delvis bibelsk, ja, därifrån så kan du ge ordre och diverse sånt. Men det sånt som, hvis du kan noe om detta här med hvordan tempelet var byggt upp, så hade du liksom disse tingene med att du hade den forgården, ikke sant, hvor du måtte gjøre visse forberedelser, og så kunne du etter hvert gå inn I det hellige, ikke sant, og der så hadde du da røkelsesoffer, og det holdt på med alt mulig rart, og ba, og tilba, og lovsang, og alt dette greiene her, sånn. Og så hadde du da dette her med at bare noen få kunne få lov å gå inn I det aller helligste bak forhenget, inn I Guds nærvær. Det var bare noen få. Og alle de kavas drev sånn som presteskapet da, det var en som en gang I året fikk lov til å gå inn bak forhenget, in I det aller helligste, in I lønnkammeret for å be for folket på vegne av folket og sone for folket. Så det var en som fikk lov å gå inn der, og når han skulle gå inn der, så hadde de et tau rundt beina hans, og han hadde bjeller på kappa sin, så de skulle høre om han rørte på seg der inne. Ingen kunne se der inne, det var helt privat. Og han gjorde sine greier der inne da, med forskjellige ting og tang, hvor han la fram bønneemner og alt dette her. Og så hvis disse bjellene opphørte, hvis du ikke hørte denne bjella, så tenkte du, oi kjære vene, nå har han vært inne I det aller helligste, nå han stein død. Men jeg tror ikke alltid at det var at han var død, jeg tror det at I denne helligheten og denne renheten, så kan det hende han var litt døddrukken. Av Guds nærvær. Og du vet at noen de blir jo liggende inne I sånne lønnkamre, de blir jo liggende døddrukne, holdt jeg på å si på, altså de har drukket av den himmelske vin da. De så fulle av Guds nærvær at hvis du skal få dem ut, så må du dra dem ut etter beinet. Men det var noe med det at det var bare en som hadde mulighet, det var bare en som kunne liksom på en måte ha denne samtalen, for når han gikk inn der, så samtalte han med Gud, sant? Og alle de andre måtte pent stoppe utsida. Kjære Gud, å, vi venter på at vi skal få liksom, en liten hilsen fra himlen og håpe at det, liksom, ja, at det I orden denne gangen også. Så når han hadde vært der inne ikke sant, og fått sine instruksjoner, så måtte han da gå ut på trappa, så var alle de andre ute og ventet, og så måtte han da viderebringe beskjeden som han hadde fått inne I det aller helligste. Sant? Og så hadde han da, han skulle stenke blod, og det var masse forskjellige greier, ikke sant? Soningsoffer og masse forskjellige sånn. Men altså, denne ene, han hadde dette oppdraget med å gå inn og være der, og så gå ut og velsigne. Samme med lønnkammeret. Han inviterer oss inn I det aller helligste, Jesus. Han bana en vei like inn I helligdommen. Det står at forhenget revnet fra øverst til nederst. At det nå en bana vei like inn I helligdommen. Det slutt på dette her nå, at det bare en en eller annen hellig predikant, eller en eller annen hellig profet, eller et eller annet, som kan få lov å gå inn der, så må vi andre stoppe utsida og vente. Ja, jeg håper det gode nyheter. Vi trenger ikke den der, for vi har invitasjonen, fordi Jesus har gitt oss den her nøkkelen, han har åpnet opp sånn at vi kan få lov å gå rett inn. Og denne invitasjonen til å gå inn der, og så lukke forhenget, så du der alene. Innenfor paktens ark, innenfor løftene, innenfor den levende Gud, hvor hans nærvær kommer, hvor du opplever at det så tjukt at du nesten ikke får puste. Dette Guds nærværet som så enormt, enormt viktig for oss for å kunne puste som kristne mennesker. Og der inne så får du da, kanskje du til og med bare være stille. Kanskje du ikke har muligheten til det hele tatt å komme med det eneste bønnebegjær, fordi at Gud har stått der og ventet på deg kjempelenge. Nå kommer du.
Og så bare fyller han deg med kjærlighet, så fyller han deg med sin nåde, så fyller han deg med kraft deg fra himmelen, og så utruster han deg, og så gir han deg det du trenger, og så kan du da igjen gå ut, og så kan du liksom si til folket der ute. De gode nyhetene om evangeliet. Det sitter folk og venter på at Guds folk skal komme med hilsener. Vi så i går, så vi, ikke sant, hvordan i det øyeblikket Arne kom med kunnskapsord, så kom de løpende. Endelig noen som ser. Gud ser meg. Endelig. Da kom de og bare, ja, og så klare. Altså, de venter på at Guds folk skal begynne å bruke disse gavene som gitt. Disse nådegavene. For det av nåde alt sammen. Men det forventet at det skal ikke bare være en i forsamlingen, men det skal være flere i forsamlingen som hører fra himmelen. Som hører fra himmelen, sånn at folket kan komme og bare si, åh, jeg må ha det. Men de kan ikke gjøre seg avhengig av det heller, for de selv også invitert inn i denne tilværelsen, hvor de hører fra Gud. Hvor de hører fra Gud. Alt for lenge har vi hatt dette her plattform, presteskap. Tenk om Solfrid, har han nå vært inne i det aller hellige? Har han tauet rundt, nå må vi dra ut igjen nå. Er han helt bedøvd av den hellige ånd? Skal vi få noe ut av dette mennesket? Ja, ja. Nei, Solfrid har vært slått ut, ja. Ok, hva gjør vi nå da? Ja, vi får vente da. Ta en lovsang til da. Håper hun greier å reise seg opp. Jeg sier det ironisk. Men vi er liksom litt sånn, altså. Litt sånn at, ja, men skal ikke ha på... Ja, men hva... Ja, men så be selv, vi la tanse og gå over selv. Be selv! Jeg husker blant de første møtene vi hadde på huset her, sånn. Jeg husker vi hadde jo liksom det problemet at hun, Solfrid, hun sto jo som et... Og plutselig så var hun bare borte bak et stol og bare for... Hva gjør vi nå? Jeg husker jeg lå der på et eller annet vis, og så bare løftet jeg ham og sier, hvis dere tror at jeg skal preke, at det blir et møte her, så kan jeg bare glemme alt sammen, sa jeg, og borte var jeg. Og det var sånn, men da begynte folk å be for og med hverandre. Det kokte. Folk brukte gavene sine. Det var masse som skjedde. Og det var sånn, jeg hadde vel ikke noe med det. Jeg hadde det fint med Jesus. Jeg var i lønnkammeret mitt, jeg koset meg glugg. Han bare slo meg ut, sa Solfrid, nå er det ikke du som skal prate, nå er det jeg. Takk og lov. Mye bedre. Men det finnes det her stedet hvor du på en måte, du er der inne først. Du må innom han først for å få de instruksjonene du trenger for å gå ut og gjøre de tingene du trenger å gjøre. Vi prøver først å gjøre, og så tenker vi, ja, hvorfor funker det ikke? Og så sier han, hallo, velkommen, jeg har dekket bordet. Kan du komme, kan du sette deg ned hos meg? Skal vi ha et lite måltid her, skal jeg forklare deg? Kan du komme hit og sette deg? Jeg har mye å fortelle deg. Det er lenge siden du var innom. Kan vi ikke ta... Kanskje du ikke drikker kaffe da? Jeg drikker kaffe, det er brygget på bønner. Jeg synes det er helt herlig. Men, ikke sant? Den her invitasjonen, hvor vi kaver og stresser ham. Jeg forstår ikke Jesus. Åh, hvis jeg bare ber mer, hvis jeg bare liksom faster mer. Jeg tror på faste, jeg faster selv. Men det må være gitt av Herren. Jeg må ha fått det når jeg har vært inne i lønnkammeret. Hvor han har sagt, Solfrid, nå vil jeg at du skal faste. For hvis jeg prøver meg på å gjøre det utenom. Vet du, jeg romper jo matskapet. Jeg blir jo mer sulten enn jeg noensinne har vært. Hvis jeg prøver i egen kraft. Men hvis jeg har fått beskjed om det her inne. I dette lønnkammeret, hvis jeg har fått beskjed om det der, så er det ingen problem for meg å gå ut og si at nei takk, jeg skal ikke ha. Det er ikke noe problem med det hele tatt. Det er sånn at du sørger når du er nødt til å begynne å spise igjen. Kjære Gud, må jeg det nå? Kan jeg ikke få lov å være det her? Men det er fordi det er gitt i dette private rommet. Og vi driver med dette med lønnkammerbønn, ikke sant? Lønnkammerbønn, ja. Lønnkammerbønn er mange ganger bare å lytte. Men veldig mange driver med sånn lønnkammerbønn-opplegg. Altså at de sier sånn, ja, Jesus, nå ser du det at tante Olga og onkel Per og da, og så da, vet du, og så, de har vært så flinke og de har lagt, og husker de har bygd dette bygg, og de har gitt så, og derfor, så har de en sånn lang sånn utredning hver gang de driver og ber for folk. Ikke sant? I lønnkammeret. Herlig. I lønnkammeret.
Men når jeg kommer da, ikke sant, skal jeg be for Lisbeth, ikke sant? Ja, Jesus, nå ser du Lisbeth, hun sitter her, ja, du ser, hun ser akkurat, hun har på seg svart bukse, ordentlig sko, hun har det og det, ikke sant? Og hun bor der og der, og så ser du henne, og vet du, så legger jeg ut masse mens dere hører på, hva er vitsen med det? Det her skal jeg ha bedt i lønnkammeret. Og skal jeg ha fått instruksjoner? Og når jeg da kommer ut, så skal jeg ha fått instruksjoner fra Herren. Og når jeg har fått instruksjoner fra Herren, så kanskje jeg kommer med et ord rett inn i situasjonen, så bare sier, i Jesu navn, reis deg. Uff. Vi gir en ordre. Vi gir en ordre fordi vi har fått instruksjoner inne hos ham. Lønnkammerbønnen hører til i lønnkammeret. Og når du har vært der, så går du ut, og så gjør du sånn som Jesus gjorde. Jesus ba ikke for folk. Han ba ikke for folk. Han ga en ordre. Og han sa til disiplene at når dere går, så sa han ikke, ja, be for alle som er syke. Nei, han sa, helbred syke. Ja, men å, nei, da tar jeg ære fra Gud. Nei, det er da du gir Gud ære. Når du gjør det han har bedt deg om, da gir du Gud ære. Han sa ikke bare, helbred syke. Han sa noe som vi ikke liker her i Norge. Han sa, kast ut demoner. Ja, men de har vi jo ikke her. De er bare litt penere kledd. Hvitsnippdemoner. Sånne hyggelige som du finner på symøter. Og der hvor det ligger litt astrologi. Og litt forskjellig tarotkort. Og kanskje en pendel. Og kanskje noe så uskyldig som vi bare spår litt i litt kaffegrut. Og bare har det litt moro. Bare eksperimentere litt. Ja. Åpner døra. For den mørke siden. Til å bare komme rett inn. Jeg underviste i går, eller prekte, eller hva det ene jeg gjorde. Jeg snakket i hvert fall om det her med at vi må leve hellig. Vi må leve hellig, og vi må leve rent. Skal du holde ilden levende, skal du la det brenne i livet ditt, du skal ha et brennende hjerte, så må du faktisk hive alt som er. Har hatt folk med forskjellige alternative ideer som har blitt frelst opp gjennom året. Og der er det bare fram med bålet. Vi setter fyr på det alt sammen. Du skal ikke ha det. Da jeg ble frelst, gubben var ikke frelst. Bjørnen var ikke frelst i det hele tatt. Nå må du sette deg, nå må du ha bål. Og han bare, hæ? Ja. Du skjønner det, jeg har så mye hjemme, jeg er nødt til å brenne opp. Hæ? Skal du brenne? Hvorfor skal du brenne tingene dine? Han var ikke frelst, han skjønte jo ingenting. Og der bar jeg ut det ene etter det andre av alternativt skit og skrot av ting og tang, av litteratur som jeg hadde drivet av, og syntes jeg hadde brukt masse penger på det. Jeg bare bar det ut, alt, og han sto der ufrelst og måtte liksom hive dette på. Han bare, skal du ha det også? Ja vel, det var da voldsomt og mye du skal brenne opp her. Og mens han står der og fyrer, så kom jo venninna mi oppe fra Eidstoppen, oppe på toppen der, og hun bodde oppe der. Så kom hun med eske på eske, for hun hadde blitt frelst også. Og hun var heiv, og så det her. Vi brant jo opp sagan om isfolket, og vi brant jo opp det ene etter andre. Det var til og med innbundet. Og gubben han sto der ufrelst, og med svært bål, og så at vi heiv alt som var på dette bålet, fordi at vi orket ikke å ha noe ureint hjemme. For nå bodde Jesus der. Nå var det Jesus som flyttet inn. Hvor var det vi visste dette her? Hadde vi lest det? Nei, det var bare noe med det at Jesus hadde ført oss inn der hvor vi faktisk hørte hans stemme. Vi var blitt født på nye skapninger, ført tilbake til den opprinnelige tilstand, tilbake til der hvor du vandrer med Herren i hagen. Og du, verden, og mye sterkere jeg hørte Jesus stemme den gang. Jeg var helt nyfødt, en ny skapning. Jeg bare visste at jeg måtte rense ut. Jeg kunne ikke ha disse tingene i livet. Jeg bare visste at disse tingene ikke var riktige å ha når du går med Gud. Jeg bare visste det. Du kan ikke ha ett bein i hver verden. Det går ikke. Og når du går inn i lønnkammeret, så må du la alt sånt nå ligge igjen på utsiden. Du må bare være sammen med ham. Det finnes et sted. Det finnes et paradis. Det finnes et Edens hage. Det finnes her hos oss. Hvor du kan få lov å gå inn og du kan bare samtale med Herren. Og så får du disse instruksjonene. Vet du, det blir jo gitt mennesket å råde.
Den beskjeden fikk de i lønnkammeret eller i hagen. De fikk ikke den når de gikk på utsida. Ute i kaoset. Det var ikke der de fikk den instruksjonen. At jo, du skal råde ut i dette kaoset. Nei, det var i lønnkammeret de skulle ha den autoriteten. Det var i lønnkammeret de skulle kunne bare proklamere og tale, og hvor de hadde denne råderetten over dyra, over fisken, over alt det her. Det noe med at Gud kaller oss inn der. Inn der. Jeg har sett mennesker vært så innhyllet i den hellige ånds kraft, at det ikke har vært mulig å få kontakt med dem. Og det noe av det vakreste jeg vet. For da vet jeg de invitert inn i hans nærvær. Inn i det her lønnkammeret. Og det står så på engelsk, så står det, så de kaller det dette lønnkammeret, de har et nydelig navn. De kaller det for the secret place. Altså det hemmelige stedet. Og det når du på det hemmelige stedet, så kan Gud avsløre hemmeligheter for deg. Det der du får greie på hemmelighetene i Guds hjerte. Det der du får vite disse skattene, der du får åpenbart ting. Det der, hvorfor folk så veldig at de på en måte skal bare løpe ut og be sånne overfladiske. Å, nå må du velsigne meg, for nå skal vi. Å, nei, styremøte. Ja, nei, vi tar etter styremøte. Så, ja, må du velsigne det vi har planlagt, Jesus. Vi liksom der. Jeg tror det at jeg i hvert fall, det sånn når du peker på andre, så det minst 4 fingre som peker på deg. Er du klar over det? Og jeg kjenner det at jo, ja, jeg peker nok sånn, men jeg kjenner selv et sånn ekstremt behov for å bruke mer krefter på å komme inn der og få instruksjoner oftere. Var det Jesus gjorde? Han fikk instruksjoner, og så gikk han ned, og så bare gjorde han det han hadde fått beskjed om. Samtalte med faderen, fikk instruksjoner, gikk ned, gjorde det som skulle gjøres. Hadde råderett over sykdom. Alt av sykdom bare måtte lyde ham. Vi måtte bare bøye kne. Tvert. For han hadde allerede fått det i samtalen med sin far. Jeg har lyst til å ha den dimensjonen over Guds folk. Jeg har lyst til å ha den dimensjonen i livet mitt. At enda mer, at jeg våger å si at, vet du hva? At akkurat nå så skrur jeg av den mobiltelefonen. Akkurat nå skrur jeg av det nettet. Akkurat nå så trenger jeg faktisk å ha tid med faderen, for nå trenger jeg instruksjoner. Nå trenger jeg veiledning for veien videre. Og vi ser her, når vi i Harstad, ikke sant? Trenger vi instruksjoner fra himmelen på hvordan Harstad skal nås? Eller skal vi jobbe på egen hånd? Han vet nøyaktig alle nøkler til hjertene til absolutt alle her. Kanskje på tide å ta seg en tur på kontoret og høre hva han har å si. Inn i lønnkammeret og få greie på. Herre, hva slags tanker har du? Hvordan ønsker du å nå mennesker her? Og se for eksempel disse forskjellige menighetslokalene som her sånn. Ikke sant? Ja, Herre, hva din tanke? Når vi forbereder oss til et møte, sant? Hvilken lovsanger vil du ha? Hvem har du lyst til skal lede møte? Kanskje Helligånd sier, jeg har lyst til å lede møte? Ok. Jeg tror det at Guds ånd kommer til å overta, jeg har sagt det flere ganger, og jeg gjentar det igjen og igjen, for jeg kjenner det i min ånd. Guds ånd kommer til å overta møtene i så stor grad. Og hvis ikke du har vært innom kontoret en tur og har fått instruksjoner, så kommer du til å bli helt forvirret. Men det gjør ingenting, for han kommer til å overta. Og det kommer til å bli aldeles herlig. Aldeles herlig. Da vil det bli et så salig kaos som bare Gud kan lage. For Gud en ordens Gud, men han ikke vår orden, han har sin orden. Sin type orden. Jeg hadde bare lyst til å bare dele akkurat med dette med dere sånn her i formiddag, den her med jeg kjenner selv, personlig i hvert fall, jeg tror ikke det bare meg det gjelder. Jeg kjenner denne enorme invitasjonen. Kom inn i mitt nærvær, kom inn i den, kom inn her.
her hvor vi bare stenger døra, da mener ikke jeg at du nå skal gå ut av lokalet og så finne deg et eller annet kott og sette deg ned. Det går an når vi i forsamling, så går det an å sammen hjelpe hverandre inn i dette nærværet, hvor man bare ligger og lytter. Jeg skal avslutte nå, for det har jeg jo snakket lenge. Jeg var nå, flere av dere har jo vært av forskjellige plasser i Pinsa, og jeg ble værende hjemme fordi at jeg har operert øya, sånn at jeg burde helst ikke fly. Så ergo så, og det er jo nå, lenger det siden da? 2,5 uker? Ja, noe sånt. Ja. I hvert fall, pinsen, da var jeg ganske nyoperert. Men i hvert fall så var det sånn at jeg var på et møte, i Storstua Røyken. For det var tilgjengelig, og der har jeg mange jeg veldig glad i, som rundt meg, av venner og så videre, så jeg var der og liksom bare slappet av der, og så på siste møte så hadde jeg, tenkte jeg, ja, nei, vet du, jeg må bare ha forbønn, jeg er nødt til å ha forbønn, jeg visste ikke hva jeg, og han preka sikkert veldig bra, og det har ikke peiling, jeg vet ikke hva han heter, eller jeg, det en veldig flott kar, tror jeg, jeg vet ikke hva han heter, samme det, men i hvert fall, veldig herlig kar, og det var jo veldig flott møte sånn i det store det hele, men egentlig så var jeg ikke helt der, jeg bare tenkte en, Og jeg sto liksom i benkeraden og tenkte, og så skulle han be frem til forbønn, ikke sant? Og så ber han liksom, ja, så kommer han med kunnskapsord, og så begynner han liksom, ja, du som har vondt i nakken, og bare tenkte, jeg har ikke vondt i nakken, akkurat da hadde jeg selvfølgelig ikke vondt et eneste sted. Det er så typisk, da tenkte jeg, ja, nei, jeg har jo ikke vondt nå da. Ok, og han liksom, ja, og du som har vondt med det, og ja, nei, det var ikke meg det heller, og jeg sto der liksom og verka og tenkte, Gud, jeg trenger at noen ber, for jeg ber mye alene, men jeg trenger at noen legger hendene på meg. Jeg trenger at noen velsigner meg, jeg trenger liksom den her koblingen i tro da. Og det trenger ikke å være nødvendigvis predikanten heller, men det må liksom være. Så jeg står der og venter og tenker, ja, men skal du ikke snart liksom invitere alle andre? Skal det liksom bare være, liksom, for vi er jo høflige også, vi kan ikke bare løpe frem uten at det er, Og det er en annen ting, altså hvis de har en sånn invitasjon som, ja, du som kjenner at du lever i synd og har liksom falt, det er liksom ikke, du har ikke lyst til å løpe frem da, for da tenker du, ja, og så sier de sånn, åh, nå har jeg synd da, åh, hva har jeg gjort nå, tror du? Ja, jeg synes jeg så henne borte på pole her, eller noe sånt, altså det er vi i gang, ikke sant? Men i hvert fall så og jeg står der og jeg kjenner liksom, jeg låser meg, jeg bare kjenner, åh, Og til slutt så ser jeg det at det er noen som har næringsvett. Noen som går ned fra plattforma. Musiker, ikke sant? Går ned fra plattforma. Og stiller seg bare rett opp. Her er jeg. Og jeg tenkte. Ja, men du er ikke syk. Og du står der. Og du tar imot. Åh! Tenkte jeg. Og så tenkte jeg. Så jeg sto der og verka da. Ikke sant? Stod og verka, tenkte jeg. Og til slutt så var det sånn. Så så jeg at det var noen flere. Så tenkte jeg. Nei, nå jammen i veien altså. Så jeg durer frem, ikke sant? Med skjørt og greier. Og jeg står der og tenker, ja. Og da var jeg sånn der, altså jeg satte øya i mannen, og han gikk forbi meg, jeg tenkte. Og jeg sto der, og Bjørn han så jo, han hadde sett på meg, han sa at jeg så du sto der, og så jeg skjørtet ditt begynte å riste, sa han, og da vet jeg da, nå er jeg på saken. For at det Guds kraft begynte å skjørte riste, vet du, dirra. Og jeg sto der breibeint og barbeint, og jeg tenkte, du går ikke forbi, for jeg må. Altså det handler om å ha næringsvett, det er ikke bare at du må på en måte vite hva du trenger. Og kan du si etter slutt da, så sto han og så ut som han hadde tenkt å gå forbi, så jeg liksom bare... Så han luket tak i kona si, og så ba de for meg. Jeg kjente ikke et skvatt i det han la handa på meg. Jeg tenkte, ja, han sa et eller annet, og jeg vet ikke helt egentlig hva det var for noe. Jeg vet ikke hvor han var på planeten, men det gjør ikke noe det. For altså, han var i hvert fall lydig, han ba. Men det var jo ikke han jeg var ute etter, og det han hadde, jeg var ute etter Jesus, og det han hadde. Så du vet jo at knea mine knakk, og jeg havna på siden og ble jo liggende der, og noen fant et teppe, takk og lov for teppet, så du får litt grann en privatliv. Og jeg lå der, og jeg tenkte, ja, ok. Det var jo ordentlig. Nå har jeg vært her. Hvorfor rista jeg så fælt, hvis dette var alt? Jeg tenkte, ja, jeg ligger her litt til, ja. Jeg føler ingenting, men jeg ligger her litt til. Så lå jeg bare sammen med Jesus, tenkte jeg. Og så etter hvert så tenkte jeg, når jeg får prøve å reise meg opp, så kjente jeg, nei, gure land, jeg kan få ikke rørt på kroppen min. Jeg var bare tung, alt var liksom bare sånn. Og så hørte jeg hvordan han på en måte bare bedøvde meg, og så begynte han å snakke.
så begynte han altså plutselig i møte. Så når jeg lå der sånn, så på en måte fikk jeg lov å være på der, the secret place. Det der med å bli liggende og lytte. Så jeg har ingen anelse hvor lenge jeg lå der. Jeg lå bare på siden, og jeg var ikke noe hyl og skrik og bære ingenting. Jeg lå bare på siden der, og bare var i hans nærvær. Og jeg tenker, mange ganger så reiser vi oss alt for fort opp. Vi går for fort. Fordi at han hadde bare ventet på det. Det var det han ville når jeg gikk fram. Ikke at jeg skulle få en sånn profeti eller et eller annet sånt greier. Nei, han ville bare ha litt alenetid med meg. Og det fikk han. Så talte han inn, og det å være der i hans nærvær, og bare være der, og nyte det øyeblikket. Det er så mange som ikke tar seg tid til det. Det er så viktig å ta seg tid til det. Han snakket inn i livet mitt, og han gjorde noen greier som gjør at jeg liksom kjente at jeg var styrka. At jeg ble styrka. Og det er det jeg trenger, kraft til hverdagen. Er det ikke det vi trenger da? Vi trenger å få lov å gå ut av det kaoset. Og gå inn der hvor han er. Hvor du da kan lære deg å høre hans stemme. For det tar litt tid. Men når du er alene med han og alle disse andre distraksjonene, du bare skruer av dem, ikke sant? Sånn som, ja, jeg var alene, og det var fullt av folk, og det var, jeg tror han sto nesten oppå meg når han drev og sa et eller annet. Og ingen anelse, det var meg og Jesus. Jeg bare lukket døra, så var det meg og Jesus. Og hvordan det viktige er at han sier, å, endelig. Endelig. Skal jeg få lov å snakke med deg? Endelig skal du høre. Sant? Jeg tror det er sånn når vi setter deg sånn helg sammen, så tror jeg det ikke er bare en ny helg eller noe sånt. Vi er ikke her for å underholde. Vi er her for å inspirere og hjelpe hverandre inn i hans nærvær. For det er han du vil ha. Og der kanskje plutselig så kommer han med kunnskapsord og sier at, vet du hva, det er en her som har vondt der, eller det er en her som bærer på det, eller ditt og datt. Jaha, så går du ut, og så taler du det ut, og så forløser han helbredelseskraften, i det det da blir en setting hvor folk bare tar det imot i tro, enten ved forbønn, eller de bare rett og slett tar det imot, og så er helbredelsen der. Først inn i blendkammeret, lytte, og så ut og gjøre jobben. Amen. Skal vi be sammen? Mm-hmm. Da skal ikke du be en lønnkammerbønn, da skal du få lov å be en. Du skal få lov å be akkurat sånn som du vil, tenker jeg. For det er frihet. Takker deg, Jesus, at du har banet en vei like inn i ditt hjerte. At vi kan få lov å komme på grunn av det at du åpnet veien tilbake til det fellesskapet. Du gjenopprettet fellesskapet mellom oss og himmelen. Takker deg her at vi kan få lov å komme på grunn av det du gjorde, og ikke på grunn av det vi greier å prestere. Takk her at det finnes et sted der vi kan få lov å gå ut av alt kaos, og ut av alt forvirring og spørsmål, og bare være med deg, og der alt er tilgjengelig. Takker deg her at du kaller folket ditt inn i ditt nærvær på en spesiell måte for å gi instruksjoner for det som kommer, det som ligger foran. Jeg takker deg her at du hjelper oss og lærer oss hvordan vi skal gå inn der, og hvordan vi skal bli værende der, og hvordan vi skal lære oss å høre. Takk, Jesus, for at på grunn av din nåde, på grunn av det du har gjort på korset, på grunn av at du sa det er fullbrakt. Fordi du oppfylte loven. Fordi du har invitert oss inn i deg, Jesus. På grunn av Jesu blod har vi nå frimodighet til å gå like inn i det aller helligste sted. Takk her at du inviterer oss. Du gir oss muligheten fordi du elsker oss. Og jeg ber her om at både jeg og vi andre, alle sammen, at vi klarer å svare på denne invitasjonen uten frykt, men i forventning. I forventning til hva vi skal få lov å oppdage der. Og om det så bare er deg, Herre, og ikke noe annet, så er det nok.
Og bare få lov å se inn i ansiktet ditt og være sammen med deg, Herre. Herre, du målet for min vandring. Du målet for vår vandring. Du alt vi trenger. Så jeg ber, Herre, om at du gir oss mot til å strekke oss, til å åpne øra og høre hva ånden sier til menigheten. Og vi menigheten. Jesus, om det trengs noen justeringer og sånn underveis, så takker jeg deg at du tar det på privaten og ikke i offentlighet. Takker deg, Herre, for at når du avslører ting i livet vårt, så gjør du det i lønnkamre. Så vi kan få lov å gjøre opp i lønnkamre. Priser deg, Herre. Takk at vi kan komme der og bare bekjenne alt vi har. Alt vi har fått til og alt vi ikke har fått til. Og så du der. Så smiler du. Så ser du etter oss fordi du ønsker å møte oss. Takk, Herre. Be her om at du skal berøre hver enkelt her, sånn som du har tenkt. Jeg ber om at du hjelper oss til å si ja til denne invitasjonen. Ikke bare kaste det vekk for alt vi skal gjøre, men at vi lærer oss å lytte. Jesu navn. Jesu navn. Amen. Jeg synes vi skal ta oss tid til å be for og med hverandre. Jeg synes vi skal bruke tid til det, for jeg må ikke la en anledning gå forbi. Det er ikke noe tvang, men jeg tror det at det er viktig. Selv så kjenner jeg alltid at jeg trenger forbønn, og det betyr ikke at jeg trenger å ramle over enda og bli liggende under Guds kraft, men jeg trenger forbønn for styrke for dagen og hverdagen og sånne ting.